Ja, da har jeg og Espen tatt oss en tur opp på fjellet. Skal teste ut om røya er i bittet. Så får vi krysse fingrene for at det blir storfangst. 12-14 kalde blå, men ellers nydelig, som dere ser. Ja da, Olausen! Hva er det du har fått? En torsk? Jeg håper jo på kveita da, hver gang, men... Kveita, kveita, kveita! Får den med? Ja, får den. Herlig! Der er stor kveita. Det er vel en fin røya, ikke det? Så litt rødt ut i. Ja. Skal vi se, ja. Åja, liten hissigpropp. Liten hissig, ja. Det vekter ikke det er for stor heller, så du ikke blir så kokkig. Nei, men vi må få opp hølet da. Det er det som... Jeg så vi noe rødt. Ja, jeg gjorde det. Det er bra det ikke var kaldt på fingrene nå da. Ja, det var en del. 14 minus. Sett noe godt. Oi, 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 oi. Se den, du. Den var nydelig. Hvit og fin på finnen. Gratis, gratis. Er det? Steike, var det fangst igjen, Espen? Ja, det var vist. Var det du eller var det rapsparken som fikk denne gangen igjen? Lite utdras først, og så roer han seg, altså. Ja, det gjør det. Her gikk han. Samme opplegge. Ja, det ser sånn. Ja, nydelig fest. Ja, det var fint. Litt mindre enn i forrige. Litt andre farger. 2-0 til kjentmann. Woohoo!